Da er vi oppe i 86 kilo og tykte vektklassen siste kampen. Og nok en Arendal fighter mot en ny bergenser. Ja, da har vi Morten Blåbo, som du ser, har en veldig liten kjennskap til. Jeg har faktisk ikke sett noen ringene før. Philip, han jo det siste uttaket, landslagsuttaket, så skal han med der. Så han jo landslagsutøver i 86 kilosklassen. Det skal bli et veldig spennende kamp. Ja, det alt. Ikke vet noe. Ikke vet noe om motstanderen din, så blir det litt vanskelig å forberede seg også. Morten Dobbu. Her kommer Dobbu her. Får applaus inn fra høflige bergensere, det liker vi. Det liker vi. Og i blått hjørne går jeg igjen. Fede Royendela. Da ble det litt ekstra trykk i havnen her. Siste kamp, så må vi se om Bergen tar hjem en gull til Champions Kickboxing, altså arrangørklubben. Stor applaus for Philips entré i ringen her. Han er en populær fyr her i Bergen, sympatisk, hardt arbeidende og egentlig ganske fersk utøver. Jeg tror han har drevet med kickboxing i kun 3 år, og har likevel la kjempe seg inn på landslaget i denne tøffe vektklassen. Han har jo en veldig god treningsforståelse, Philip. Han er jo personlig trener til vanlig, holdt jeg på å si, i tillegg til kickboxing. Ja. Og det klart. Vi ser jo fysikken hans også, han gjennomtrent. Veldig bra fysikk. Solid utover dette her. Men jeg må jo innrømme at han, Arendal-gutten, ser jo ikke så aller verst trent ut han eller. Så her kan det smelle begge veier. Det to plugger. Så skal det deles ut 2 kongepokaler. En for beste senior-dame, og en for beste senior-herre i NM. Og beste klubb sammenlagt. Så ikke går mellom bakettene seremonien. 2 gangkampaller, og beste klubb sammenlagt. Ja, da siste sjekk av utstyr av kampleder Tom Bjørne Bertelsen. Er vi klare? Første runde, siste kamp. NM i kickboxing er snart ferdig, og vi får se da om Bergen avslutter med en gullmedalje. Eller om den går... Ja, Champions-klubb, ja, riktig, men de holder til i Bergen. Det gjør det. Men det skal være et Champions Kickboxing-klubb fra Bergen. Så må jeg arrangørklubb av NM. Ja, det klart. Jeg tror nok Kristiansen fra som leder dette her hadde vært veldig fornøyd hvis vi kunne tatt med et gull hjem. Absolutt. Men Arendal-gutten skal ikke gi inn dette gratis, det er helt klart. Oi, solide spark. Oi, treff godt til Philip. Fin høyre. Ser Dobbu blir litt stående på tærna og litt åpen. Det er litt, det kan bli skummelt. Ok, kanskje litt stressa her, Morten Dobbu. Jeg har jo minimalt med erfaring, så ja, det henger sammen. Jeg møter da en landslagsutøver i det er vel debuten, ikke sant? Så blir det helt klart. Det er ikke bare. Den får roe seg litt så grann, men så kommer Dobbu. Ja, det er ikke ufarlig for Philip heller, for han står og slår på halvdistanse her, og det kan fort straffe seg det. Det er det vi kan, og i din vektklassen her, så er det gjerne bare én hard smell som gjelder, og da kan kampen være ferdig. Oi, går rett inn i en høyre over. Det her kan stoppes dette her, vi får se. Og der kom tellinga! Det er med tellinga. Oi, det var nesten bra for Dobbu at ikke Philip fulgte opp den der. Og der hadde han. Den satt godt. Får vi se om han lar den gå videre. Det gjør han. Det er bra, da blir det mer action herfra. Okay. Ja,
fokus. Blir det en ny telling hvert øyeblikk her. Han svarer ikke, og der kom Honkle, der kom Honkle. Ja, det var helt veldig fornuftig av Jan-Axel Kjønvold. Ja, erfaren coach gjør dette her. Passer på fighteren sin, og sier at nok nok, og unngår en skade på... Det var like før det gikk helt ned, så det var helt riktig gjort. Ja, dette var nok en fin avslutning for Champions, og... Ja. Dette her likte Kristiansen I hjørnet, og fikk en avslutning på siste kamp. Ja, det må du si. Og det har jo vært et NM som har vært preget av masse gode kamper. Absolutt, absolutt. Ja. Vinner, back of Spears, 46-0. På appellen, så det var Norges Mester 2014, Felix Gratulerer, Filip. Du ble nesten ikke svett. Dette gikk hardt for seg. Ja, det gikk... Når jeg fant avstanden min, så ble det litt min kamp. Det var det jeg ville. Brukte litt tid I starten på å finne min avstand. Men når jeg først fant den, så traff jeg bedre. Og merket godt at hooken var den som kanskje traff best. Jeg opplever at du står veldig godt på beina nå I forhold til litt av jeg har sett tidligere. Og da smeller det godt I 86 kilo. Ja, jobbet veldig mye I det siste med fotarbeidet. Finne balansen og ligge godt over beina, og både I minus og pluss, så det var moro. Og så fikk du æren da, av å avslutte NM I Bergen. Champions kickboxing, 10 år. Ja. NM-guld, siste kampen, på en flott avslutning. Ja, det kunne ikke ha blitt bedre. Det var fantastisk, og jeg har hatt en fantastisk klubb bak meg med gode trenere og gode klubbkammerater, så det har vært helt fantastisk. Gratulerer, Filip. Dette var velfortjent. Takk for det. Og da vi ferdig her fra Bergen. Vi har hatt 11 solide fullkontaktkamper, og avsluttet med Champions kickboxing-seier Filip Revendeo. I 86 kilo. Dette her blir gøy. Mye mer kickboxing kommer fremover. Takk.